skal overbevise dem med å... Jeg vet ikke. Jeg heter Kasper, jeg 15 år, og jeg kommer fra Sogndalen, som ligger litt utenfor Kristiansand. Hei! Hallaisen! Velkommen skal du være. Hei! Oi. Det var jo stup inn i en klem. Hvordan går det? Det går bra, litt nervøs. Ja. Jeg er kanskje litt sånn genert hvis det er folk som ikke kjenner. Som med kamerater og sånn, så er det jo, de kjenner jeg godt med sånn her, så er det ikke så mange jeg kjenner, eller det er jo ingen jeg kjenner. Så da er det litt, da blir jeg litt mer genert, ja. Da er det bare å si lykke til, og så gleder jeg meg til det. Ja, takk. Hei! Hei, heisa! Shit! Velkommen! Det må være dagens høyeste deltaker. Ja, lett. Hva heter du? Kasper. Kasper? Hvor gammel er du? Og hvor kommer du fra? Kommer fra Sogndalen, som ligger litt utenfor Kristiansand. Hva slags musikk hører du på da? Mye pop, egentlig. Er det noen artister du ser ekstra mye opp til? Ja, sånn John Mayer og Ed Sheeran og sånn. Ja. God smak. Ja. Hva skal du synge i dag? In My Blood, Shawn Mendes. Kult. Da kan du bare sette i gang når du er klar. Ja. Help me. It's like the walls are caving in. Sometimes I feel like giving up, but I just can't. It isn't in my blood. Laying on the bathroom floor, feel nothing. Overwhelming, insecure, give me something. I can take to ease my mind slowly. Just have a drink and you'll feel better. Just take her home and you'll feel better. Keep telling me that it gets better. And does it ever? And help me. It's like the walls are caving in. Sometimes I feel like giving up. No medicine is strong enough. Someone help me. I'm crawling in my skin. Sometimes I feel like giving up, but I just can't. It isn't in my blood. It isn't in my blood. It isn't in my blood. Tusen takk. Takk. Akkurat det er, vet du. Det er nok in your blood, altså. Du er 15 år, og du har hatt en av de tryggeste, roligste auditionsene her i dag. Og jeg digger stemmen din. Takk. Kommer en sånn 15 år gammel, dritnervøs sørlending. Så står sånn og svaier litt som en skyskraper under et jordskjelv. Litt usikker på hvor dette skal gå henne. Og så er det bare den totale kontrast i det øyeblikket du begynner å synge. Du har nydelig stemme, Kasper. Takk. Hvis du er villig til å jobbe. Ja. Trene. Så tror jeg pine det du kan... Ikke bare få en gullblett, men kanskje komme deg et stykke videre i denne konkurransen. Nei, altså. Blæ. Jeg merker fortsatt på trynet ditt nå, at man begynner å bli rød. Men du fortjener å høre det. Når du spiller, så er det noe som du vet ligger dypt inni deg. Det er en sannhet der, i din stemme. Og det er veldig fint å høre det, mann. Ja. Ok, ja, slapp av. Vi er nå snart ferdig, ok? Jeg bare trengte å si det til deg, jeg også. For det var veldig, veldig bra utført, mann. Takk. Så da! Nå er vi skikkelig snart ferdig. Det blir et soleklart ja fra meg. Takk. Ja! Ja! Fra meg også. Takk. Kjære Kasper. Grattis! Grattis. Takk. Sånn. Oi! Det
det gikk veldig bra. Det gikk som planlagt. Jeg er litt varm inne i kroppen, egentlig. Da må du ringe mamma. Jeg ringer heller pappa. Ja, det ble gullbilletter. Tusen takk for at du så på. Dersom du likte det du så, så kan du trykke på denne knappen. Da abonnerer du. Ellers kan du trykke på denne knappen. Da kan du se enda flere videoer. Men du begynner å få dårlig tid, og jeg begynner å se litt teit ut. Hvis ikke du trykker, så ta trykk da. Trykk på denne, trykk på denne, trykk på begge.